Bård og Vegard Ylvisåker er tilbake på gamle trakter og har tatt opp kampen mot sine etterfølgere her I Hvem kan slå om mot å kjus. Og det kan se ut som de I sitt livsform, for etter tre øvelser så leder de faktisk hele 5-1. Og nå så har vi som dere ser beveget oss ut, for vi skal til øvelse nummer 4. I denne øvelsen skal det klatres 8 meter rett opp, og det ikke et hvilket som helst klatretårn de skal opp I. Kan ikke du forklare oss hvordan dette skal foregå, Gunnar? Jo da, det kan jeg innrette. I denne øvelsen skal en deltaker fra hvert lag plasseres I bunnen av hvert sitt 8 meter høye tårn, med vegger bare på 2 av de 4 sidene. De skal så spenne frem med beina og komme seg til toppen så fort som mulig, og den som ringer I bjella først vinner øvelsen. Ja, her gjelder det å være sterk I beina og fryktløs for høyder. Og gutter, hvem av dere skal til pers? Nei, altså, det med høyden går greit. Det skal gå greit. Altså. Her har vi fint lite å stille opp. Ja, vi har vel det. Så her vi. Bård litt sånn på kondisen for tiden, han har litt sånn halsbetennelse, så jeg tror rett og slett jeg må bare kjøre på med det, selv om jeg jo helt ufunksjonell I armene mine. Ja. Nei, men, så, men jeg tror jeg tar deg, altså. Ja, men det bra. Åh. Ok, hvem av dere skal klatre? Passer veldig bra for Kjetil. Mm-hmm. Det bra med korte bein, den øvelsen her. Endelig en øvelse for meg. Kjetil mot Vegard, da kan du bare gå og gjøre dere klare. Lykke til. Takk. Bli med meg. Lykke til. Dette en ganske vanskelig øvelse, og de må sikres på bæver og kanter, disse gutta, for I den øvelsen kan det fort bli dramatisk. Ja, Lasse, har du trua? Jeg tror, hvis vi skal satse på noen øvelser I kveld, så tror jeg kanskje det en av dem vi bør vinne. Ja, hvorfor det? Hvis vi skal være med I hele tatt. Det et par områder som jeg tror at vi skal slite med mot disse Ylvis-gutta I kveld. Så jeg tror at dette her en sånn typisk fysisk øvelse som I utgangspunktet vi burde ta. Mm. Ja, Bård, hva tror du om Vegard her? Jeg tror ikke han har sjans I det hele tatt. Men jeg tror han vil prøve, og han best av oss. Han har korte føtter, men likevel litt sånn blubb som setter seg til veggene. Ja. Så jeg mer sånn høy og slank, så det har da ikke gått. Nei. Så det rett mann, men på feil sted. Vi får se da. Gutter, dere klare? Yes! Yes! Ok! Klar! Ferdig! Og Vegard fryktelig rask I starten, ser vi, og har faktisk fått en 20 centimeter på Kjetil som bommer litt der, så gjelder det å presse ryggen mot veggen og beina mot veggen, og så har Kjetil tatt henne for skjønte og har fått en ledelse på Vegard I det de begynner å nærme seg toppen. Det en og noen meter igjen, og dette går veldig bra, ser det ut til, for Kjetil som ringer og vinner øvelsen. Han har ikke holdt lenge. Dette ble en kort, spennende og heftig øvelse, og vi ser at Kjetil spinner litt på vei oppover, men han sikrer seieren med glimrende klatring på slutten. Hvordan gikk det med melkesyra? Det var ikke noe problem, det var litt glatt. Jeg håper jeg ramlet en gang. Ja. Mm. Men du fikk farta opp der? Ja, etter hvert så gikk det fortere og fortere. Det var litt gøy. Det ser jo veldig gøy ut, akkurat det. Vegard, vi snakket om at du var ganske rask I starten der. Ja, hva var det som skjedde? Nei, jeg var bare kvikk. En kvikk fyr. Ja. Men så er det jo klart at når du begynner å bruke musklene dine etter liksom... Ja, det jo ett år siden sist jeg har brukt det meste rundt her, så... Ja. Så tar du litt på. Følte at Vegard var mer sånn kinaputt, og han var litt sånn rakett, sånn NASA, så liksom... Og han var liksom... Paff! Så stille. Vegard, en kinaputt. Men Kjetil, etter den øvelsen så rasker du med deg 4 veldig viktige poeng. Det var viktig. Og det betyr at stillingen nå 5-5. Oi! Ja, det